skubbar ner den. Åh, det var inte meningen, nu ska vi heller. Bara, vi må bara, bara få oss in för. Har trafiken, nej, det är inte riktigt. Han håller knullar. Nokt, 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 nokt. Tog han finish off, finish off. Åh, han hade floppet. Halle. Häftig, Niklas. Jag kan ta med mig. Ja, kanske vi gjorde det med en list på lut. Jag går. Det är nice. Folk här uppe, vi kan gå för att pusha din triumf. Ja, men jag gick upp här. Bipline heter det. Heter Bipline. Knocked. Oh, nice, nice. How much did I need a white? Nice. Det är inte tryggt att du är avlutad, Nathan där. Tog han. Halli! Marcus, du beast. Tack. Ah! Fuck. Åh, herregud, jag skvatt. Ringen är snabbt. Vakta fan. Niklas, bara prova grappling då. Jo, det gör det. Shit. Oh, what the heck, det är långt in till ringen. Oh, Niklas, kom hit, please! Bara please, var så snäll. Bygg höjer upp, bygg mycket höjer upp. Mycket höjer upp. Stopp, här stopp. Please. Ja, Niklas, du är god till. Kanske på grund av att du är grappler. Ja, men ser du på livet, menar jag. Ja, nu har jag gått den. Kanske är det jag var så synd. Vi bara drap dem. Åh, tusen tack, mamma! Ja, jag kan inte plocka den upp. Vi bara drap dem. I know. Jag klarar att survive det där. Oh, kan jag få det? Jag har 7 HP, det är inte kön. Liksom, hvis någon hittar mig 100 så kan det vara ont. Liksom. Nej, Marcus! Det går bra, jag överlever, jag overlever. Så får du. Du överlever, men inte så länge. Ja, men som jag påminner, det blir så. Oh, ringen hatar oss. Fight. Ringen hatar oss, virkelig. Knockt! Ja, men det är lite häftigt då att vi bara... Det är lite häftigt att vi må gå in för ringen, för liksom då... Oh shit, det här blir screams. 24 stycken. Ja, 23 stycken. It's a bag. Har någon rockets? Jag knockar ner den där. Du, har du rockets? Noah, har du rockets? Nej. Ikke peek, dere ikke peek, ikke peek, don't for real. Dere må ikke peeke. Vi är så du, Niklas, har du drumgun? Jag hittade 105!
Dere, vi får inn i hotellet her og camper. Vi får inn i spotter. Vi kan være inn i spotter. Ja. Jeg skal finne oss noen cheeky spots å snipe. Ja, men vi må ikke pike så himla mye. Jeg har lyst på kills. Ja, men dere, ikke sånn. Det blir mye artig når det blir scrims. Kom hit. Hele hotellet her. Åh, hvis noen kan... Jeg kan strekke faktisk. Nei, jeg kan. Okay. Ja, men da har vi litt minus kvar. Åh, fuck. Det var ikke det jeg skulle gjøre, men ja. Åh, jeg fikk crash pads! Ok, nice. Åh, big pot her hvis noen har lyst. Dere er big pot her hvis noen kan strekke. Big pot. Jeg har hittet så mange! Jeg har hittet så drit av mange. Jeg tror det er noen som kommer å pushe oss bare på grunn av meg. Ja, nemlig. Han er fin her, White. Nokt. Nokt! Tok! Halli, boys! Oh, ocean. Yeah, I know. Ringen her. Her, jeg bruker en. What, den funker ikke? Jeg synes ikke hvorfor jeg prøvde å noskoppe. Vi er innenfor her. Jeg prøvde en gang. Jeg traff veldig nesten. Ikke piker noe, ikke push dem. Bare chill her. Ok, såpass. Ah, han hittet meg. Hold veggen, jeg må heale. Alle fokuser på oss, jo. Jeg er inne i bussen her. Jeg chillen litt. Bort på denne fyren. Vi er dead. Ja, no shit. No shit, liksom. Kom ned til meg. Prøv. Kom ned. De eksekutter. Åh, jeg hater det. Will Dustin. Åh, oh, Halli! Nå har du overtaket. Sånn. Hagra. Og nei. Og gjør du rocketen, og så bare palmer du ned med rocket. Jeg må kanskje gi først. Na. I know. Det er mye. Hvor er Rivet 1? Draft dem! Hvor er Rivet 1? Akkurat ikke Rivet 1! Det der er så lucky. Han rekker ikke ditt. Men det er bra at han rekker en av oss i hvert fall, fordi da kan han falle ut da. Wow. Ha! Fikk du han nå?
Må sikkert lolle pusse. Nei, lolle. Nei! Spør han til litt. Kom an, du har han her. Niklas, hvor mange kills har du? 4 og G. Vi har 15 kills, vi har 15 kills. Jeg har 3. Skal jeg kjøre low launch? Ja, gjør det. Ja, for da får du liksom mer sprite og sånn. Åh, han bruker ditt skin. Han bruker ditt skin. Ja, du. Han, du er den første. Nå ser han. Åh, han ble drept. Ok, det... Åh, alle blir fokuset på denne. Ja, no shit! Mamma kjøpte godteri til meg. Jeg kan spise den. Au! Au! Åh! Det er rikta. De hadde akkurat litt kraft. Du er så dampig. Nå shit, jeg tog det nå. Men det er noe jeg tar kan. Let's go! You're insane, Marcus! Oh my god! Den trio mot deg. Igjen. I know. 16 eliminations. Dette har du. Ja! Markus, du kløtsja det der! Heftig! Jeg var så sikker på at du skulle dø der. Jeg fikk 11 eliminations! Oh my god. Hvor mange kills har dere? 3. Hvor mange kills har du, Niklas? Niklas, hvor mange kills har du? 12 eller... Vi fikk 18 kills i sammen, let's go! Nei, vi fikk 19! Nei, vi fikk 18! Heftig, gutta! Det der er cracked! Det der er... Fuck!